er det nok med førerkort på app nå? Ja, det sier vi. Vi sier det. For det har ikke jeg med meg. Jeg har kjørt i den hvite der nå. Hvordan tid er nå klokka to? Midt i røsjen her nå. Ja, kanskje det veldig dumt det. Du, nå er greit. Kjørt. Oi! Pass på at du ikke tar felgene på siden nå. Ja, stemmer. Så flink du er. Du blinker deg inn, du. Må man ikke det? Det kan godt være opp på deg. Du kan kjøre til høyre. Bra med deg, ja. Oi, da... Jo, ja, fint det. Men kjør du. Vi har glemt å sette elpa. Shit! Det er helt deilig! Nå, men kjør! Har du med elp? Nei! Nå må vi bytte snart! Kjør tilbake til Koteng! Vi må høy og skrive ut en L! Det er det første vi skal gjøre når vi satt oss i bil! Det skal du tenke på! Ja, stå her da. Skal jeg stå her da, bare? Ja. Sånn er jeg, supert! Da er vi tilbake på start. En rød tusj, ikke svart. Den ble for L. Ja, det er fint da. Nei, flott. Kjempefint. Yes. Må vi ha teip, da? Teip? Gaffateip, da? Det blir spennende å se. Det er riktig vei nå. Ja. Sånn, sånn, og så tar du igjen, og så sjekker vi. Da er vi klar. Vi skal gå litt tilbake. Kjører ned gresset? Nei, vi kjør tilbake, du. Sånn, ja. Ja, men da, vet du. På sporet, ja. Ja, det er 50, ja. 50, ja, det er sånn 7 over, det er ok. Ja. Ja. Du nærmer meg 15 over i utgivet. Jeg kjenner på det. Jeg kjørte på deg, Freya. Ja. Så sa hun sensoren at hun så at jeg spilte fotball, fordi at jeg hadde sånn overblikk og var i forkant av situasjonene. Sånn at det ble en flyt. Ja. I kjøringen min. Har du så mye flyt enn meg? Jo, da, men det synes jeg du også har. Fordi at, det, ja. Jo, jo. Så er det litt sånn som meg, da, at den avstand til andre bil, den er kanskje ikke stor nok. Nei. Nei, den er litt sånn... Ja, mamma driver med å mase litt på det, ja. Okay, jeg har lært meg sånn her. Hvis du tar en lyktestolpe, jeg vet ikke om det her er sant. Ja. Men da skal du liksom si 1001, 1002, ja, 1003. Ok. Det er mamma og... Det er hun å si? Ja. Ja. Det er i hvert fall ikke 1003 mellom oss her nå. Nei, det har jo ikke vært hele kjøringen din. Nei, 1001 er det kanskje, eller? 1001 kanskje. Oi. Ja. Hold på å ta med kanten bare. Ja, vi stoppet! Til slutt! Oi, oi, oi. Jo, da er det fint, da. Jo, det er godt. Så veldig dårlig med å sette og si oi, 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 da, stakkar. Så er jeg innom Lerkendal en tur, da. Ja. Ja. Hvorfor det, da? Nei, det er vel hvis du skal spille kamp her i 17. november. Ja, det stemmer, ja. Siste seriekamp. Siste seriekamp mot Vålerenga. Det kan bli en skikkelig sånn seriefinale, også, hvis det fortsetter som det er. Egentlig har jeg litt lyst til at vi avgjør det litt tidligere, da, men... Jeg er enig. Og så tørs ikke jeg helt å tenke eller snakke noe mye om den. Nei, det er jo ganske lenge. Fordi at det er lenge til og flere kamper som skal vinnes før den tid. Absolutt. Men hvordan har det vært når du har spilt på Lerkendal? Hva kjenner du på da, liksom? Jeg fikk jo en halvtime mot Brann siste gang. Det var jo min første kamp på Lerkendal, så... Ja! Var du spent? Spent, ja. Ja. Men det er jo en drøm og en opplevelse som går oppfyllelse, da. Det er jo ikke noe... Jeg er jo bare 16 år, så... Du er veldig tidlig, ja. Ja. Så det kom såpass tidlig, også. Så var vi selvfølgelig nervøs, da. Men det var jo en skikkelig opplevelse. Og når vi skårer og avgjør det da, i andre gangen der. Så det var kjempegøy å få feire og være oppe i publikum. Og det er bare den banen. Så utrolig. Ja. Altså, det... Den er så fin. Ja. Jeg bare kjenner på den første gangen jeg kastet et innkast der, og den bare la seg ned. Ja.
Husker bare oppvarmingen også. Og vi bare gikk ut på den for første gang, liksom. Ja. Ballen holdt seg ned på gresset hele tiden. Ja, den Norges fineste bane, ja. Ja. Hva synes du om bilen, Freya? Jo, stabil og god. Stabil og god, ja. Gode seter og bra varmeanlegg. Og ja. En god kjell? Ja, virkelig. Bare synd at det er automat, da. Sånn at du ikke kunne få øve litt på manuell. Jeg er glad for at det er automat, da, men Så da bare ja, kjør på? Ja. Sånn, ja. Ikke mer. Nei. Vi vil ikke ha bot fly. 98 nå, Freya. Sånn, ja. Så fint. Så driver på med håndball. Hva gjorde jeg for nå? Nei. Nei. Det var veldig fint. Unnskyld. Fått avbryte. Hva gjorde jeg nå? Nei, du, det var veldig fint flyt i kjøringen. Ja. Det var kanskje bare en meter til den bilen bak, da. Oh, ja. Nå kommer hun. Opps! Jeg tenkte mer på en bil som kom bak. Så du noe? Den røde, ja. Ja, ok, ok. Men nå blinker du. Hvor skal du? Unnskyld. Nå må vi få snudd på en annen mulig måte her. Ja, altså, jeg har aldri kjørt inn veien her, så det er jo litt spennende. Da. Ja. Nei da, men ok. Ja. Ja. Nei, ja. Du kjører første vei, så ja. Ja, jeg vet ikke. Eller hvor skal nå. Du, det er bare en løsning. Ble det taco i kveld? Eller? Taco? Taco, ja. Nei, i kveld så blir det basinbiff. Ja. Oi! Det er vel noe av det beste som finnes det. Hvordan tilbør jeg da? Nei, det er vel noe grønt da. Brokkoli, kanskje. Må få i seg litt av det grønne også. Ja, ja. Åh! Oi, oi! Ja. Stopp! Stopp! Det er jo du som må trykke inn. Det ser ut her, ja. Ja. Du er så flink til å holde avstand til bilene, så det går fint. Det er her som er mest provoserende når man kjører bilen. Det er mulig å kjøre 30 i 15. Altså. Ok, ja, du skal. Sånn, ja. Der har vi jo klassen min nå, ja. Klassen din? Ja, eller Rosenborg gutta. Her er guttene, ja. Gutta boys. Ja. Jeg må tutte han, da. Nei, du. Det er tomme. Skal vi rett frem nå? Skal vi rett frem? Hvor kjører vi? Jeg har vært mye forskjellig. Altså, jeg tror vi må dit. Hvis du ikke er dutt. Nå ble det løkeparkering. Kan du det? Vi får prøve. Få trakt her, ja. Det var det jo ikke. Jo, frem først. Ja. Og så litt sving dit. Sånn, ja. Sånn, ja. Ok. Og så begynner vi å legge over. Sånn, ja. Ja, bare legge over, da. Sånn? Ja, vi fortsetter. Sånn. Fortsett. Sånn. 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 Ja. Oi. Hva? Kjører jo. Nå, bare legge over. Nei, jeg trykker vi gjør det. Er det søkkesønt der, da? Vent litt, da. Nei, da. Det er ny å gå på. Oi. Sikker? Ja. Nei, se hvor langt det er. Kjører jo baki der. Se. Hva er gjerdet? Gjerdet? Nei, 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 nei. Har du kjører litt frem, da. Ja. Det går fint. Fortsett. Fortsett. Sånn, ja. Hvorfor piter seg her, da? Nei, ok, stopp. Ok, da kjører vi sånn. Ja, ikke kjør for mye nå. Ikke gass for mye. Stopp. Sånn, ja. Stopp. Sånn. Kjempefint. Ja, stopp! Nå sånn tilbake. Hvorfor er det rett nå? Ja, det er tilbake. Sånn. Nydelig! Bra jobba! Yes. Flink du! Da. Helt perfekt! Da må vi ta med oss alt. Sånn med den, ja. Det der vil jeg si var perfekt, om du spør meg.